Ja, hei Paul. Nå vi i butikken din her på, i Hønefoss. Ja. Den heter Krono, det? Krono en annen på butikken, ja. Ja. Hvor lenge har den eksistert? Den har vært her i 35 år. 35 år, ja. Så det begynner å bli en mannsalder, da. Ja. Og det er faktisk det eneste jeg har gjort i hele livet mitt. Etter jeg var ferdig på skolen, så var jeg militære, og så åpnet jeg min egen butikk. Og den har jeg holdt i gang i 35 år. Ja. Det med film har faktisk hatt en renessanse. Ja. Nå har det vært 15 til nesten 20 år med fallende salg av film. Og så plutselig får kanskje spesielt ungdommen veldig sans for dette med å fotografere analogt da, med film. Ja. Og det som har skjedd de siste 4-5 årene, det er at etterspørselen til film har plutselig gått så fort opp igjen, at de to produsentene som er inn, den gamle gode Kodak, lager jo film fortsatt, og den store fra Japan, den Fuji, de to lager film, men de har jo trappet ned i produksjonen for å tilpasse seg omsetningen i et fallende marked, ikke sant? Plutselig så eksploderer det, og nå er det sånn at i sommer så var vi utsolgt for film, og vi ventet flere måneder å få det inn, og det er første gang på 35 år at vi har ikke fått levert det vi har bestilt når det gjelder film, da. Så det har aldri vært noe problem. Ja, det er veldig spesielt. Ja. Og det samme har skjedd på sort-hvitt, og salget av sånne engangskameraer, som også inneholder helt vanlig sånn standardfilm, da, har også eksplodert. Så i lange perioder så har vi stått tom for dette her. Ennå at jeg har bestilt store mengder, jeg har bestilt tidlig med tanke på ikke komme i den situasjonen. Men det er klart at når du venter 6 måneder i verste fall da, på å få levert det du bestiller, da er det ikke lett å ha nok lager. Da vi snakket om dette her sist, så tenkte jeg at profilen på den kundegruppen var eldre folk, men du sier nå at det er ungdom, veldig, eller ja, yngre folk. Som... Veldig mye yngre, som har satt seg som synes dette er litt moro. Ja. De synes på en måte at, både det å lære seg å fotografere, dette med lukker og blender og hvordan du håndterer et kamera, men også det der med at i den digitale verden så kan du ta så mange bilder du vil, og så sletter du alle du ikke liker. Mens når du fotograferer med film, så blir det sånn at det 100-deler hvor du trykker på knappen, det er det bildet du får. Ja. Sånn som på moderne bilder, så er det jo ingen som blunker, ingen som har merkelig uttrykk i ansiktet noensinne, for det er borte. Det er slettet, og så tar man et nytt. Ja. Mens før i tiden så var det jo litt bilder hvor en sto og blunket, en klødde seg, og det 100-deler som bildet gikk, det er det du fikk i albumet. Ja. Så det er liksom litt fascinerende at du dokumenterer på en måte et riktig, ikke et redigert uttrykk. Ja. Ja. Mm. Så kan man mene hva man vil om det, da, at hvis du for eksempel har tatt brudebildet ditt og du står og blunker, så blir det litt rart. Da, men, ja, ja. Denne ruken som synes jeg ser helt svart ut der. Nei, det er fin der. Jo, det er noe farge under den. Det er en grønn den. Ja, det var et sånn veldig mørkt glass der. Ja, ja. Og så står det sto igjen 6 her. Du har litt på telleren din der også. Ja, mye nå at det blir moro, vet du. Ja, ja, ja. Skal vi se, da tar jeg bare et par bilder ute, så kommer jeg. Sånn, da jeg tok den siste der nå, det blir spennende. Har jeg på film her nå? Ja, det er bra. Ja. Det var den, vet du. Den er for sort i film du har inne, se. Du, den er gammel. Det er en HP5, ja. Og HP5 lever den dag i dag, den. Så den kan jeg hjelpe deg for... Ja, den bare bestiller jeg fremkalling på med en gang. Ja.
ta opp esken, det klarer du selv uansett. Ja, det kan jeg, ja. Få dette på film, vet du. Og inspirere andre til å gå den veien her. Ja, ikke sant? Det som er greia da, ja. Du legger jo filmen ned i ditt, for så blir det den veien sånn. Ja. Den der er litt sånn fjærbelastet. Akkurat. Mm-hmm. Så når du får filmen ned i... Ned sånn, ja. Da ser du her sitter noen sånne gode gamle DX-sensorer. Ja. Ja. De leser det feltet her på filmen, ah. Og dermed så vet kamera hvilken type film du har satt inn. Akkurat. Så det er ganske avansert egentlig å være fra 1995, ja. Vet du, du har satt filmen inn, ja. Så trekker du filmen fram, akkurat så han stopper ved den der sånn. Den røde der. Sånn. Dette er nesten halve greia, vet du. Det gjorde jeg aldri i min tid, vet du. Sånn. Legger han bort til sånn cirka der hvor det er merket her, ikke lenger, ikke mindre. Der, ja, ja. Er den godkjent? Det ser helt perfekt ut, det der. Ja. Jeg har nesten ikke gjort det selv. Sånn, og så kommer den til å sture lenger ja, nå, da. Ja, nei, ja, det tror jeg. Og da kan du følge med på telleren, kanskje. Ja. Det kan du klare å se der, om telleren går. Ja, 15-16 minutter. Ja. Så det er tydelig at ditt kamera kjører nå hele filmen. Ut hit. Og til motsatt siden her, sånn, på den valsa som viser deg. 36, ja. Og så begynner den nå å skytte bildene på deg inn igjen. Ja. Ja. Du verden. Det var helt smart. Så det er de jo mer beskyttet, da. Ja, det er et smart system egentlig. Ja. Alle som har dritt seg ut med at de ene merker som har fått plukket opp baklokket mens filmen står i, De har jo hovedsak tapt alle bindene sine. Ja. Sånn, det var den. Ja, men da er den operativ. Og... Den er operativ, da setter vi den tilbake på hva som er, det er L. Der, tenker jeg. Der var han. Kjørte han tilbake?